som gul och bygga den kontinuerligt i sambandsfabriken. Varför var det så gult? Det flyter väldigt gott. Det flyter väldigt gott och så heter det vann. Det är inte så väldigt tätt. Det är ju inte vanntätt mellan alla de stora. Och det kontinuerligt på Stillehavet, det kan synas i det början. Det såg det på den ette filmen vi såg ut av igår. Skicklig olja. Då har det fram om igenom. Fordi at det jo ikke tett. Du tok jo ikke kjære og sånt for å tette igjen. Men hva gjorde du det med de festene hvor de hadde matet og alt som de hadde under? Vet dere hva? Dere vet asfalt? Ja. Altså man har på veiene og sånt. Det kanskje noen har i går. De ganske mye kjære i. Og de vannet. Ser dere hvordan vannet? Trebåten. Så derfor så gjorde de det, og derfor så fritid. Opp med båten. Thank you.
april 22 2004. Mm. Mm. Thank you.